vi kanskje ikke har møttes sånn. Kunne ha holdt på mange år begge to på hver sin kant. Men det ble jo tvunget fram. Men en ting som kanskje Ole ikke har tenkt så mye på. Jeg har sett veldig mange amatørkamper. Jeg har sett alle proffkampene hans. Og jeg har sett alle de sterke sidene, men også alle de svake sidene hans. Vi har nok egentlig aldri, dessverre, sett på Thomas som den utfordreren som han var. Vi synes vel at det var på tide at Thomas kunne få vise seg fram, for Ole var kanskje, etter vår mening, litt oppskrytt. Det var jo sånn at på slutt så måtte Ole møte Thomas Hansvold. Det var en kamp som var dømt til å komme. Man skulle slå seg helt ferdig med det. Jeg trodde faktisk at det skulle bli hårdt, jevnt og ganske langt. Derfor jeg trodde at nå er Ole varnet. Hvis du vil ha en match, så kan vi ta det om en gang. Du kalte meg den lille tjukke grisen. Skal få blø, sa du en gang. Det er godt sagt da. Ja.